Sentrita Radio. Lyden som vekker din sjel. Hei igjen. I første episode av denne podcasten snakket jeg om sommerfuglene. Hvordan de som alle insekter er bygget opp med et ytre skjelett og en tredelt kropp. Vi hørte også litt om sommerfuglenes liv og den variasjonen som finnes i deres verden. I dag tenkte jeg vi skal se litt på hvilke trusler sommerfuglene er utsatt for, og vi vil også drøfte om det er etisk forsvarlig å samle sommerfugler og andre insekter. Når jeg blir spurt om hvorfor jeg samler sommerfugler, pleier jeg å si «for å beskytte dem». Mange blir overrasket over svaret, noen blir også provosert, men jeg mener det faktisk er riktig. Men hvordan kan jeg mene det? For å svare på spørsmålet, og for at svaret skal henge på greip, være logisk, holdbart og faglig gyldig, må vi først se på hvordan sommerfuglene lever, deres biologi og hvilke trusler de møter. Jeg nevnte i forrige episode at sommerfuglen er i rask tilbakegang, særlig i Europa, men også her. Det er flere grunner til denne tilbakegangen. Hovedgrunnen er at deres levesteder ødelegges. Når landskapet gror igjen, forsvinner engene og jordekantene som var levested for mange arter. Når vi bygger hytter langs strender og på øyer, bygges verdifulle tørringer og strandskoger ned. Når vi bygger og regulerer elver og sjøer, forsvinner rike sumpskoger og elvebredder. Når myrene dreneres og torv kuttes for å bli til plantejord, forsvinner levestedene til alle artene som nettopp levde der. For nattsommerfuglen er all den kunstige belysningen i våre byer, bygder og hytteområder en dødelig trussel. Slik kan vi fortsette listen, nesten i det uendelige. Det som er så skummelt er at ett enkelt inngrep i naturen sjelden betyr så mye. Men summen av alle inngrepene, over år, stykker opp det naturlige landskapet, slik at insektene våre forsvinner. Som regel uten at vi merker det før det er for sent. Den store trusselen mot sommerfugler og andre insekter er altså ikke at enkeltindivider tas ut, men at deres levesteder ødelegges, og at dermed hele populasjoner kollapser. For å kunne leve på en bestemt plass må sommerfuglen ha den riktige næringsplanten for larvene sine. Det kan være en bestemt blomst, en busk eller et tre. Og denne planten må ofte vokse på riktig sted. Det kan være den skal stå i skyggen, eller kanskje i sol, kanskje varmt eller heller litt kjølig, tørt eller fuktig, for at larvene til en bestemt art skal kunne trives. Noen arter av sommerfugler krever at næringsplantene vokser på kalk eller mineralgrunn for at larvene skal overleve. Så levestedene kan være veldig begrenset. De voksne sommerfuglene er også helt avhengige av at deres krav til levested blir oppfylt. Mange arter lever av blomsternektar, og behøver enger eller tørrenger for å kunne overleve. Andre trenger skoglysninger eller myrer for å kunne klare seg, og så videre. Det som truer dem er altså ikke fangst av enkeltindivider, men at vi endrer naturen rundt oss. Når dette skjer i så stor skala at flere sommerfuglarter allerede er dødd ut i Norge, så skyldes det at vi ikke får det med oss. Vår felles bevissthet om de endringer vår natur utsettes for, er i beste fall litt tilfeldig. Vi hører om ulv og isbjørn, men visste du at lakrismhjeltblåvingen, en liten dagsommerfugl som kun levde på noen øyer i Bærum, døde ut for 3 år siden, på grunn av nedbygging og nedbeiting av lokaliteten dens? Vi har ikke en samlet oversikt over naturinngrep og deres konsekvenser, og hvilke følger dette får for insektene, er det dessverre få som er klar over. Nettopp det å samle sommerfugler er å arbeide med denne gruppen insekter. Bli kjent med hvilke arter som finnes, hvordan de lever, hvilke krav de har for å trives, og ikke minst, hvilke trussel de utsettes for. Det er i grunnen så enkelt at hvis vi vil ta vare på naturen vår, må vi vite hva den består av. For hvordan kan vi ta vare på noe vi ikke visste vi hadde? Kunnskap om naturen hjelper oss altså å handle målbevisst, ikke bare gjøre noe. Det holder ikke bare å synse, for det er slett ikke slik at et landskap som ser pent ut for oss, er noe sommerfuglene, eller billene, eller øyenstikkene, eller noen av de andre insektene kunne leve med. Vår pave Frans ga i 2015 ut sin encyklika Laudato Si. Dette dokumentet er en sterk tekst, hvor paven fremhever at menneskeheten, og særlig vi kristne,
må være meget klar over at vi som mennesker, skapningens hode og krone, har et særlig forvalteransvar for vår verden. Det paven skriver i grunn ikke noe nytt, det har ligget der i vår kristne etikk hele tiden, men det han gjør å løfte det frem, og presentere den kristne lære om natur, miljø og etikk i ett dokument. Av vårt credo, vår trosbekjennelse som kristne, følger det altså at vi må være oss bevisst at vi forvalter av skapningen, og at vi har en plikt til å ta vare på vår klode, ta vare på hverandre og vår natur, på en slik måte at vi overlater skapningen til våre barn, våre etterkommere, i en minst like fin form som vi selv arvet den fra våre forgjengere. Men hvordan gjør vi det? Hvordan tar vi opp vårt forvalteransvar som kristne? Det finnes mange muligheter for å engasjere seg i arbeidet for miljøvern og klimavern, men jeg vil her foreslå et slag for kunnskap. En av de største truslene mot vår natur at vi ikke lenger er så mange som kjenner den. Samtidig med at vi på Instagram, Facebook, YouTube og TV ser stadig flottere bilder av solnedganger, dramatiske fjelltopper, spennende ekspedisjoner til fjerne himmelstrøk, det et paradoks at stadig færre vet navnene på våre vanligste blomster, fugler, dyr eller insekter. Da jeg var barn på 70-80-tallet på Nøtterøy, var jeg ute i skogen bak huset vårt nesten hver dag. Vi barn i gaten var ute og lekte, bygde hytter, klatret i trær, og på skolen fikk vi lære om trost, blåmeis, elg og hjort. På ungdomsskolen var vi ute på ekskursjoner, og på videregående lagde vi objektsamling i biologien. Jeg skal ikke skjønnmale og påstå at det var voldsomt mye vi lærte, men det var litt. Siden har jeg Insektforeningen fått lære om våre insekter, og selvfølgelig arbeidet med sommerfuglene fått en dypere innsikt. Mitt anliggende dette. Jeg vil hevde at en av de beste måtene vi som kristne kan ta opp vårt forvalteransvar, vil være å tilegne oss kunnskap om naturen vår. For en av de viktigste grunner til at den ødelegges rett foran øynene våre, at vi ikke vet, at vi ikke ser hva som skjer. Avstanden til naturen har blitt større i vår tid, og det gjør at vi mister kunnskapen vi trenger for å forvalte den riktig. Min oppfordring å begynne helt lokalt, der hvor du bor. På nett og Facebook finner du lett informasjon om hvilke naturforeninger og grupper det finnes for, alt fra villblomster til fugler og pattedyr og insekter, i tillegg til rene naturverngrupper osv. Undersøk litt og bli gjerne med i en eller flere av disse, og prøv å lære deg navnet på de blomstene, fuglene og insektene du møter når du går deg en tur i skogen eller i området rundt hjemmet ditt. På den måten vil du bli en mer bevisst bruker av naturen. Du får større utbytte av turene dine, og litt etter litt vil vi slik bli mer bevisst på hvordan vi alle kan bidra. For som sagt, vet vi ikke hva vi har, kan vi heller ikke ta vare på det. Men jeg har nevnt innsamling av sommerfugler, og hvordan gjør man det? De fleste har vel sett karikaturen av den distre professoren med håv, og det ikke helt fjern fra sannheten. Dagsommerfugler og en rekke småsommerfugler samles med håv på dagen, eller i skumringen og i gryningen når de flyr til blomster eller svermer. De rent nattaktive artene derimot lokker vi til oss med lys. Når sommerfuglen så samlet inn, blir den avlivet med et bedøvelsesmiddel, og så må den prepareres. Preparerings- og fikseringsmetoden skjer ved å sette dyr på en spesialnål, spenne vingene ut på et såkalt spennbrett og tørke dyret noen uker. Når preparatet tas av spennbrettet, får det en egen etikett, hvor det står når og hvor det samlet, og av hvem. Deretter begynner prosessen å identifisere arten og innrapportere funnet. De fleste dagsommerfuglene lett å identifisere til art, og de fleste litt større nattsommerfugler også. Men vi har om lag 1200 arter av såkalte småsommerfugler i landet vårt. De fra 3 millimeter til kanskje en drøy centimeter i vingespenn, og de ofte alt annet enn lett å identifisere. Veldig ofte må vi analysere disse kjønnsapparater, de såkalte genitaliene, for å finne artstilhørigheten. Da må den tørre bakkroppen brekkes av dyret, og den kokes i kaliumlut i en spesiell prosess, helt til alt opprinnelig bløtvevet etset bort. Så vil de faste kitindelene av organet monteres på et objektglass, og man får slik et mikroskoppreparat av kjønnsapparatet som vi så kan analysere i et mikroskop. Med dette kan vi så sammenligne preparatet med kataloger og bilder,
og finne hvilken art vi har fremfor oss. Men noen ganger, ja ikke rent sjelden heller ikke dette nok, for i flere slekter vil kjønnsapparatene være så like at vi ikke kan få en sikker identifikasjon selv med genital preparering. Da må vi ta en DNA-prøve, lage en såkalt barkoding eller på norsk strekkoding. Da brekker vi typisk av et bein fra preparatet og sender dette til bestemte laboratorier som forbereder prøvene før de så analyseres ved et universitet utenfor Ontario i Canada. Så, etter noen uker eller kanskje måneder, får vi svar hvis de har et sikkert bestemt funn i sin database. Men hvorfor er det så viktig å vite om vi har funnet den eller den møllen? Er det ikke temmelig nerdete å grave seg så dypt ned i noe som de aller færreste bryr seg om? Ja, det er nok litt nerdete, det skal jeg innrømme. For det er vel ikke noen som ville sørge dypt og inderlig hvis en liten grå møll dør ut på Sogndalstrand, Repparfjord eller Gudbrandsdalen. Men alt dette arbeidet med innsamling og identifikasjon er faktisk viktig, selv om ikke det når avisforsiden. For igjen. Hvordan skal vi ta vare på noe hvis vi ikke vet hva vi har? Og vet vi ikke hvilke arter som lever i landet vårt, kan de faktisk dø ut uten at vi får det med oss før det for sent. I løpet av de siste 40 år har norske samlere funnet over 300 nye arter i landet vårt. Det er arter som er med på å utgjøre den rikdommen naturen vår er, og de er, hver på sitt vis, en liten byggestein i det samspillet som gjør vår natur levende og rik. Hver vår kommer millioner av trekkfugler til landet vårt. Det er grunnen til at maiskogen er så fylt av flott sang. Men de kommer på grunn av insektene, på grunn av deres larver, som de fører opp sine unger med. For vinteren har en uhyre viktig effekt som vi kun ser her i Nord-Europa, og det er at alt klekker samtidig. I tropene hvor ikke det er noen kald vinter, får de fleste insektene en generasjon etter den andre uten noen pause, for det er ikke noen kald vinter som stopper livsprosessen. Men her hos oss må alle insekter overvintre, som jeg nevnte i siste episode, og det de aller fleste gjør, er å overvintre som egg. Det betyr at alle eggene til flere hundre sommerfuglarter klekker samtidig når vårvarmen kommer en gang i mars-april. Og det er denne larveboomen som vårfuglene prøver å treffe. For fuglene trenger proteinrik kost for å ale opp ungene sine. En enkelt blåmeis kan samle 60 000 larver for å fø opp kullet sitt. Og vi kan bare ane konsekvensene hvis sommerfuglene og de andre insektene stille dør ut. Vi merker det kanskje ikke før fugleungene sulter i hjel i reden sine, og skogen blir dødsens stille. Insektene er faunaens minste og mest tallrike medlemmer, og de er faktisk bærebjelken i vår natur. Og nettopp derfor er det så viktig å vite hvilke arter vi har, og hvordan de har det. Det er naturlig at bestandene svinger. Det er også naturlig at arter trekker seg tilbake, og at enkelte dør ut hos oss. Som det er like naturlig at det nye kommer over landegrensen og etablerer seg. Men takten det skjer med nå, og de åpenbare ødeleggelsene vi ser i naturen vår, bekymrer oss, for vi ser at alle pilene peker nedover. Men jeg nevnte at dataene innrapporteres, og jeg vil bare nevne kort hva vi gjør med disse nå mot slutten av denne episoden. Før preparatet, altså den ferdig tørkede og identifiserte sommerfuglen, settes inn i samlingen, blir funnet rapportert inn i Artsdatabanken. Dette er en nettportal som driftes av Klima- og Miljødepartementet, og hvor vi entomologer er med å bidra. Alle funndataene, art, kjønn, alder, funnsted, funndato, og gjerne et foto av dyret rapporteres inn. Disse dataene går så inn i den nasjonale funndatabasen, som danner grunnlaget for utbredelseskart og rødlistninger, altså om en art skal erklæres for å være truet eller sårbar. Slik vil dataene fra denne databasen bli et grunnlag for naturvernarbeidet i landet, og da ikke basert på synsing og antagelser, men på kunnskap. I neste episode tenker jeg vi skal se på hvordan teologien, altså troen på en god og skapende Gud, faktisk danner grunnlaget for naturvitenskapen. Og vi vil også se på hvordan naturvitenskap og teologi til syvende og sist har det samme mål. På gjenhør.